Velkommen til dette åttende programmet fra Palmesøndag til oppstandelsen. Vi følger Jesus dag for dag I påsken. Ja, nå det kommet til den store dagen, der Jesus står opp fra de døde, og vi skal se hva som skjedde, og omstendighetene rundt det, og det mange interessante ting der vi kan få lov til å få følge med. Og vi går rett på oppstandelsen. Vi ønsker å begynne å lese ifra fra 1. Korinterbrev 15, og der står det jo: «Men ikke Kristus reist opp, da vår forkynnelse ingenting, og den troen dere har intet. Da blir vi stående som falske vittner for Gud, fordi vi vittnet om Gud, mot Gud, at han reiste Kristus opp, noe han altså ikke har gjort, dersom den så at de døde ikke reises opp. Men dersom de døde ikke reises opp, da heller ikke Kristus reist opp. Men ikke Kristus reist opp, da deres da dere en unyttig tro, og da dere ennå i deres synder. Da også de fortapt som har sovnet inn i Kristus. Har vi bare i dette livet satt vårt håp til Kristus, da vi det ynkeligste av alle mennesker. Men nå Kristus oppreist fra de døde, og har blitt førstegrøden fra dem som sovnet inn. Og ettersom døden kom ved ett menneske, så har også de dødes oppstandelse kommet ved ett menneske. Slik som alle dør i Adam, slik skal vi alle også bli gjort levende i Kristus.» Ja, det jo viktig det, å vite at oppstandelsen jo kronen på verket, og hva Jesus gjorde. Og det står i Markus 16, «Og da sabbaten var til ende, kjøpte Maria Magdalena, Maria, Jakobs mor og Salmone, velduktende oljer for å gå inn og salve ham. Meget tidlig den første dagen i uken kom de til graven, da solen gikk opp. Kvinnene, de hadde tjent Jesus med alt de eide, står det i Bibelen. Lukas 8, 1-3. Det var de som stod for veldig ofte for det økonomiske, det praktiske. De følte ham. Det var trofaste kvinner. Vi leser ikke så mye om dem, men de var der og tjente med alt de hadde. Men det som underlig nå på den siste tiden, så dukker de opp. De sto ved korset. De fulgte ham når han ble gravlagt. De så hvor han var gravlagt. De ivret etter å salve hans legeme, men kunne ikke gjøre det på sabbaten. Og de kom tidlig på morgenen før det hadde blitt lyst. De sto opp, det var en iver i dem. Og det som veldig bemerkelsesverdig jo at vi leser hele evangelien om disiplene, om disse som tok stor plass. Men når det virkelig gjaldt, når det virkelig sto her sånn på de siste dagene til Jesus, så det kvinnene som står fram, det kvinnene som tjener, det de fortsetter. Jeg må si priset være Herren, at du kvinne og lytter på det, så Gud, du skal vite at Gud har puttet talenter inn i deg som du skal tjene. Halleluja. Og de gikk der og undret seg på hvordan vi skulle rulle bort denne steinen. De tenkte på hvordan skulle de få til dette her. Men når de nærmet seg, så var det et mektig jordskjelv som åpenbart til seg, står i Matteus 8,22. Og en Herrens engel, eller Herrens engler, åpenbarte seg der for disse kvinnene. Og englen rullet av steinen bort. De hadde undret seg. Den var jo stor, står det. Den var jo diger. Men denne englen rullet steinen bort, og de så disse to skinnende englene. Og de talte: «Hvorfor søker dere den levende blant de døde? Han ikke her, han blitt reist opp. Priset være Herren.» Og jeg må si det at Maria Magdalena, vi leser ikke så veldig mye om henne heller i Bibelen. Det står om hun en eller to ganger litt tidligere, men når det kommer til de siste dagene, så hun der overalt. Og jeg må si at det står i Lukas 8,2, kvinnene som var blitt helbredet for onde ånder og sykdommer, Maria med tilnavnet Magdalena, som sju ånder var fart ut av. Hun hadde ingen andre enn Jesus. Tenk deg denne kvinnen som da ikke var ansett blant jødene, hadde ikke noe framtid, hadde ikke noe nettverk. Det var liksom, hun hadde vært mest sannsynlig kanskje en prostituert, hva vet vel jeg, men i hvert fall så hadde hun onde ånder som hun hadde blitt helbredet for, men hun fikk jo
Hun fikk jo dette ryktet, da. Og selv inntil i dag så klarer man også å putte på Maria Magdalena dette ryktet. Det går jo historier om, han skrevet masse forskjellig om denne kvinnen. Det er en myte rundt denne kvinnen, men hun gråter. Hun er i fortvilelse. Hun har mista den Jesus som løste henne, som satte henne i frihet, som redda henne, tok henne ut av det forferdelige situasjonen hun var i, med å være undertrykt av disse åndsmaktene og demonene og sykdommene. Men nå så hadde hun mista alt. Hun gråt der sånn. Det var en fortvilelse i denne Maria Magdalena når hun gikk til graven der. Hun hadde stått der ved korset. Hun gråt der. Hun var i fortvilelse. Tenk at Jesus, tenk min frelse, min rabbini, min mester, og han går bort. Også når hun hadde sett alt dette her, så springer hun sammen med de andre kvinnene til disiplene og forteller hva de hadde sett. I Johannes 22 står dette her sånn. Og Peter og Johannes, de hører det her sammen med disse andre disiplene. Det står at de andre, de fnøs av det. De trodde ikke på det. De tenkte at det er bare oppspinn, og det er bare tøys og tull. Men Peter og Johannes var jo også den som sto ved korset. Eneste av disiplene som sto der. Han hadde en brann i sitt hjerte etter å være der Jesus var. Og tenk, Peter, du, som hadde ville så gjerne, som hadde så lyst, som hadde sagt 'Jeg skal gå med deg, Jesus', men han svikta. Men når han hørte 'Er virkelig Jesus oppstanden', så springer han. Og måtte tenne oss. Selv om vi svikter, så har vi en som ikke har svikta. Det står at Johannes, han sprang foran, for han var sikkert litt yngre. Men Peter kom og stoppa på utsida av denne Johannes. Men når Peter kom etterpå, så går han rett inn i graven, og han ser, og han tror. Og et annet sted i evangeliet så står det at Jesus åpenbarte seg for Peter. Tenk deg, han gråt bittert etter han hadde svikta Jesus. Tenk, han strakk ikke til. Men så kom Jesus og åpenbarte seg bare for Peter. Jeg må si at Jesus, han er vidunderlig. Han gjør at vi kan få lov til å få en gjenopprettelse. Han er oppstanden for at vi også kunne bli oppstanden. Halleluja. Så ikke vi lenger skulle være i våre synder og i våre svakheter. Men det kan virke som når kvinnene hadde gått, Peter og Johannes hadde gått, så står Maria Magdalena der alene og gråter i fortvilelse. Min mester, jeg har ingen andre. Men plutselig så står det en der og sier, kvinne, hvorfor gråter du? Og for henne så er jo det, hun har jo mista alt. Hun snur seg, hun ser gartneren. Men han sier ikke at det er Jesus som står der. Men så sier Jesus i Johannes 20,16, 'Maria.' Og hun svarer, 'Rabbini', det betyr mester. Hun kjente den igjen på røsten. Hun talte til hans hjerte. Det er bare han som kunne tale rett inn i hennes hjerte. Han hadde talt til henne når hun ble fri. Han hadde undervist. Hun hadde vært sammen med han så mye. Hun kjente igjen røsten. Hun kunne ikke se det på skikkelsen, men hun kjente igjen røsten. Han hadde talt det. Og tenk hvilket budskap. Det betyr mester. Og så sier han, 'Rør ikke ved meg.' Det kunne også bety 'hold ikke fast mer'. Du skal ikke holde fast i meg for alltid. Hvorfor det? Jo, for han skulle gå bort. Han skulle gå til himmelen. Han skulle sende en annen talsmann, en hellig ånd, så de skulle bli fylt med Den hellige ånd og få kjenne kraften i evangeliet på en helt annen måte. Han forlot henne ikke farløs, men hun skulle få kraft, ikke til å tjene bare sånn som hun hadde gjort, men hun skulle bli fylt av Den hellige ånd og være med og oppfylle hele misjonsbefalingen. Og Maria forteller disiplene at hun har sett Herren. Halleluja. Det virker som hun var to ganger hos disiplene og fortalte dette her. 'Nå har jeg sett Herren.' Og Jesus, han åpenbarer seg, vet du.
Han er oppstanden. Jesus slo seg sammen med de to som skulle til Emmaus. Dette er så bare i Lukas evangelium 24. Og hvis du ser her, så er Jerusalem her. De gikk her til Emmaus. Så er de ikke helt sikre på hvor Emmaus er. Men i alle fall i forhold til hva Bibelen sier, så var det 60 stadier, og det er rundt 11 kilometer. Så jeg antar det, den tradisjonelle plassen de tror, den ligger jo 32 kilometer unna, så jeg tror kanskje det er den første her som er det, kanskje området der Emmaus var. Men de gikk 11 kilometer, og de gikk og samtalte med Jesus på veien, og de som har ikke hørt, er det den ene som ikke har hørt? Vi satt jo og lite Jesus. Vi trodde han skulle være den som skulle komme og forløse Israel. Men så begynte Jesus å legge ut skriftene for dem. Tenk hvilken vedunderlig. De sa jo senere, brant ikke våre hjerter når han la ut skriften for oss. Og måtte Gud gjennom den hellige ånd begynne å legge ut skriften i våre liv. Måtte dette programmet, denne serien, inspirere deg til å begynne å studere skriften og la skriften tale til deg på en ny og vedunderlig måte. Og Jesus, han bryter brød når han kommer hjem til dem. Og da åpenbar han seg for dem. Og de kjenner, det er Jesus, det er vår mester. Det hadde blitt mørkt, og det var 11 kilometer tilbake til Jerusalem. Det var ikke noe greit å bevege seg ute i mørket, 11 kilometer, og mer enn 2 timers gange. Men de dro tilbake, for det var en iver. Han var oppstanden. De hadde sett han. Tenk hvilken vidunderlig, herlig opplevelse. Måtte denne påsken være en opplevelse for deg, min venn, at du får oppleve den oppstandelse Jesus i ditt hjerte, få den iveren, denne brannen, så du drar tilbake til den første kjærlighet, blir inspirert, er med og deler evangeliet, er med og sprer disse nyhetene. Halleluja. Og mens de forteller dette, så åpenbarer Jesus er for disiplene samme sted som de hadde spist påskemåltid for noen dager siden. Dette var jo i Jerusalem. Nede i området her sånn, så var det den øvre salen. Der var det med lukkede dører, men plutselig så var Jesus der. Han åpenbarte seg flere ganger etterpå også. 8 dager etter det, så åpenbart seg når Thomas var der, for han var ikke der da, så åpenbart han seg oppe ved Tiberias sjøen med fisk og mirakler. Og så åpenbart han seg flere ganger, som det står om i Bibelen, men han har åpenbart seg for deg, min venn. Det er det som er det viktigste. Har ikke du tatt imot Jesus som lytter, så ta imot Jesus. Han ønsker å åpenbare seg for deg, for hele denne påsken, den handler om at han kom for å dø for deg, og oppstå for deg, så du kunne nå himmelen. Han er oppstanden. Så Gud velsigne deg, du som har lyttet. Jeg håper du har hatt utbytte av dette her. Jeg håper at det har inspirert deg til å søke dypere inn i Bibelen, for å få denne herlige forstand og åpenbaring om hvem Jesus er, og hva han gjorde for deg. Gud velsigne deg i resten av denne påsken. Halleluja.